I denne episoden skal vi gjøre noe nytt. Jeg har gitt dere tre tekster, tre kort, ikke tekster, men tre avsnitt, hvor målet er at dere skal lese og finne ord som betyr det samme. Så vi har, altså velg ordene under som betyr omtrent det samme som problemer, overklassen, fremdeles. Så det du skal gjøre nå er at du skal egentlig lese det som står her, og så skal du se hvilke ord du finner her, eller hvilket ord du finner her som betyr det samme som problemer, overklassen, fremdeles. Og det samme skal du gjøre her, i den setningen som du ser her, nummer to, så skal du finne et ord som betyr det samme som begynnelsen. Og det, i det tredje så skal du finne ord som betyr det samme som årsaken, uheldigvis, ender og benyttes. Så det du skal gjøre nå er at du setter videoen på pause og gjør det du skal. Se om du kjenner igjen disse synonymene. Jeg fortsetter og jeg gir deg da svarene. På denne måten har du jobbet med vokabularet ditt. Disse oppgavene passer for de som skal både skrive godt og øke sin leseforståelse og forbedre ordbanken sin, eller å putte flere ord i ordbanken sin, eller rett og slett ha flere synonymer. Så sett den på pause, les, og så når du er ferdig kan du høre videre på meg. Jeg fortsetter. Nå står samfunnet overfor nye utfordringer. Fattigdommen i velferdsstaten er økende, og barnefattigdommen i Norge er tredoblet på 20 år. Samfunnet som på Fernanda Nissens tid var delt mellom borgerskap og arbeidere, står fortsatt overfor store klasseforskjeller. Så dette er noe jeg har valgt ut fra en tekst. Hva har vi et ord her som betyr det samme som problemer? Jo, det er jo da utfordringer. Så der har vi funnet det ordet. Neste ord, overklassen. Selv om vi i Norge ønsker å ha et klasseløst samfunn, eller vi prøver å ha det, så har vi egentlig ikke det. Vi har også et klassesamfunn i Norge. Og overklassen er da borgerskapet. Det er det vi kaller dem på norsk. Borgerskapet versus eller kontra arbeiderne. Så der har vi funnet overklassen, og fremdeles er det samme som fortsatt. Fortsatt og fremdeles, det er synonymer. Neste tekst. Vi skal finne et ord som betyr det samme som begynnelsen. Dette var starten på vår families etablering, men det skulle ta mer enn 50 år før jeg tok sjansen på å kjøpe meg en festdrakt. Jeg tenker at starten er det samme som begynnelsen. Altså det var starten, det var begynnelsen. Og så har vi et ord her. Etablering kommer av verbet å etablere. Og etablere kan være å starte opp et firma og starte opp noe. Vi kan også etablere familie for eksempel. Når vi er unge og gifter oss og så videre, så ønsker vi å da etablere familie. Det går an å bruke det på den måten her. Men akkurat nå, når det kommer til begynnelsen, så tenker jeg starten er det rette. Men jeg ville introdusere dette ordet også for dere. Etablering, hver gang vi har ing, så er det nominalisering. Da har vi substantiv. Men verbet er da å etablere, to establish. Så går vi videre, tekst nummer tre. Her skal vi finne ord som betyr det samme som årsaken, uheldigvis, ender og benyttes. Dette anlegget har kapasitet til å ta imot 50 000 tonn matavfall i året, men så langt tar det imot ca. 20 000 tonn per år. Grunnen er at de mangler matavfall, for dessverre havner bare 44% av matavfallet i Oslo i en grønn pose. Resten kaster folk i restavfall, og da kan det ikke brukes til å produsere biogass. Ok, årsaken. Vi skal lete etter dette ordet her. Ja, det må vel være grunnen eller årsaken. Det er synonymer.
Uheldigvis tenker jeg blir dessverre. Dessverre er et sånt adverbial som uttrykker følelse. Adverb som uttrykker følelse. Og når jeg vil uttrykke at det er leit, eller det er trist, eller at det er uheldig, så sier jeg ikke sant, dessverre. Så er det ender, det er havner. Å havne opp, det er verb. Det er noe annet enn et havn. Men havner, det betyr at det ender. Og vi bruker den ofte med opp. Vi har ikke opp i denne konteksten her. Men noen kan spørre deg, oi, hvordan havnet du opp i Norge? Det vil si, hvordan endte du opp i Norge? Hva skjedde? Hva er det som førte til at du etablerte deg her? Så å havne. Så neste blir da, det blir det samme som ender. Å benyttes, det er jo det samme som å bruke. Skal vi se om vi har bruke. Resten kan, og da kan det brukes. Der har vi benyttes, det er passiv, passiv s. Og da ser vi også at der brukes står i passiv s. Så å benytte noe betyr det samme som å bruke. Så her må vi for eksempel på norskprøvene, må vi benytte mange gode fagord. Og det, du kan også si at det på norskprøvene må vi bruke mange gode fagord. Så her har jeg da valgt tre forskjellige korte tekster for dere, med mål om å gi dere noen synonymer. Jeg kommer til å lage flere lignende oppgaver, fordi vi trenger disse ordene både til å skrive og bestå B2 skriftlig, men også til å bestå leseforståelse, for dere vil nok bli målt på det også. Men generelt er det som vil gjøre at dere får et bedre språk, og at dere får progresjon, altså at det går fremover i språklæringen deres. Så jeg håper at dette her har vært nyttig, og det kommer til å komme flere lignende oppgaver som går direkte på synonymer. Og jeg ønsker hver og en av dere en strålende dag videre.